Nå vi på Vold studentby. Bli med, så ser vi hvordan det inn til Signe og Ida. Hei, Signe! Hei! Kunne jeg fått stilt deg noen spørsmål? Ja, Sef, kom inn! Supert! Hei, Selle Trapp! Hei, Trapp! Hvor lenge har du bodd på Vold? Cirka 2 år. Hvor mange studenter bor der da? Cirka 700, tror jeg. Oi, såpass! Ja. Bor du bare med Ida, eller? Nei, jeg bor i firemannskollektiv med Ida, Julia og Charlotte. Så koselig! Mm. Kjente dere hverandre før dere flyttet sammen? Nei, vi ble venner når vi flyttet inn. Kom inn! Tusen takk! Så fint å være her da! Takk! Er det alltid så rent og ryddig, eller? Ja, altså, det er ganske greie gulv å vaske, så det er egentlig ikke så veldig stress. Hva liker du best med å bo her da? Det må være at det er rimelig. Det er sentralt i forhold til hvor jeg har campus. Og det er trygt, ikke minst når du er ny i byen. Hvor henger dere mest da? Jeg tror det bør være her på kjøkkenet. Lager dere ofte mat sammen, eller? Nei, vi prøver å få til fellesmiddagene og alle tid. Så ja. Hvor handler dere da? Vi handler på butikken som er rett henne. Åh, så digg. Mm. Deler dere på matutgiftene? Nei, vi har egne skap med romnummerene våre på. Så det er liksom lett å holde ting separert da. Mm. Vil du ha en kaffe? Gjerne. Vær så god. Tusen takk. Men kunne jeg sett på rommet ditt, eller? Nei, det er alt for rotet til. Men du kan få se Ida sitt da. Gjerne. Ida? Ja? Kan vi komme inn? Ja, selvfølgelig. Hei, Ida. Hei. Så koselig det var her da. Takk. Kunne jeg få sett i klesskapet ditt, eller? Nei da, jeg trenger ikke det. Er det noe privatliv når man bor i kollektiv, synes du? Mm, ja, jeg synes egentlig det. Det er ganske lite isolert her. Så hvis man vil gjøre lekse, være litt alene, så er det egentlig bare å lukke døra. Så deilig da. Mhm. Er det sant at dere har internett inkludert i husleia? Det stemmer. Hva mer er inkludert da? Ja, vi har lesesal, og så har vi Frank da. Frank? Ja, vaktmesteren vår. Har dere egen vaktmester? Det har vi. Han er det bare å ringe eller sende melding til når som helst, så ordner han opp. Det er veldig luksus da. Det er det. Hva vil du si er favorittstedet ditt i leiligheten da? Det må jo definitivt bli her. Det skjønner jeg veldig godt. Hva er det beste med å bo i kollektiv? Det er folka jeg bor med. Men det verste da? Det er når jeg må vente på dem på badet. Har dere noen gang vurdert å flytte? Ja, i starten. Men så var det så hyggelig å bo på Vold at jeg kunne ikke det. Er det lett å bli kjent med andre som bor her, eller? Ja, altså alle er jo i samme båt, så folk er jo interessert i å bli kjent av. Mm. Nei, hei. Hallo. Hvem er det da? Det var daten til Julia fra i går. Hvordan vasker dere klær? Vi har fellesvaskeri. Hva med søppeltømming da? Vi har sånn avfallssug, og så har vi chillestortering, så det er veldig greit. Det er jo kjempebra. Mm. Men hva om en av dere får dere kjæreste? Må dere flytte da? Nei, fordi i tillegg til 4-manns, 7, 8 og 14-manns kollektiv, så kan man flytte inn i 2-mannsbolig. Eller hvis man vil bo alene, eller bare single, så kan man bo i 1-mannsbolig. Men jeg skal i forelesning nå. Vil du være med? Gjerne. Ja. Ha det, Ida. Ha det. Takk for besøket. Hei, Frank. Hallo. Hvilken forelesning skal du på nå, da? Jeg skal i personlig psykologi 2. Synes du det er spennende, eller? Ja, se. Men hvordan er det å komme seg til og fra skolen, da? Det er egentlig null stress. Bussene går rett utover her hele tiden. Åh, det er deilig, da. Mm. Sjukt deilig. Ok, men vi snakker da. Ha det bra! Ha det! Det var det! Hvis du vil vite mer om hyblene og livet her på Vold, da kan du lese artikler på nettsida og søk. Lykke til!